Det som sånn personlig gjorde meg samfunnsengasjert, var det som skjedde i vår ungdom, da, at min far dessverre gikk konkurs. Han drev næringsvirksomhet og gikk dundrende konkurs, og hus og hjem og alt ble borte, slik at vi sto veldig på bar bakke. Og det å se samfunnet fra, hva skal vi si, det utsnittet, det gjorde det med meg. Og jeg tenkte at det er gærent at en familie må stå på bar bakke og ikke ha noen trygghet rundt seg. Nå i voksen alder er jeg bikka 50 år, fordi at jeg tenker at jeg har jobbet lenge med politiske spørsmål. Vært generalsekretær, interessepolitiske organisasjoner, stått på og krevd ting. Og nå har jeg tenkt at, Geir, det å kreve er egentlig ganske lett. Det å være med og eventuelt skulle bestemme og prioritere, det er vanskeligere. Og jeg synes det ikke er riktig egentlig å gå gjennom et helt liv og bare kreve uten å sette seg i den situasjonen, at man også kan være med og prioritere og ta valg. Det rører vel heller den grunnideen som Høyre har, at vi trenger jo ikke mer ressurser i denne byen, for vi har jo alle ressursene vi trenger. Og der sier jeg til Fabian, jeg er helt enig med deg, Fabian, når det gjelder mennesker som meg og Fabian som er heldige, men det er jo ikke for oss mennesker som har det veldig bra, som et samfunnsengasjert hjerte bør banke. Det er jo nettopp, ikke sant, for de som akkurat har fått sitt første barn, som skal på helsestasjon og skal ha barnehageplass. Det er for den familien som har en mor som begynner å bli dement. For den hørselhemmede gutten som skal ha en ekstra tilrettelegging i skolen for å kunne greie å følge utdanningsløpet. Og ikke får det fordi det ikke er lærere nok. Det er ikke penger nok i Oslo-skolen til å gi ordentlig tilrettelagt undervisning for de som trenger det. Det er alle de vi bør være engasjert i. Og derfor synes jeg det er... jeg ble nesten litt sint når man sitter i en fin trebåt og bevarer meg, jeg elsker båter. Men det er kanskje på tide at han bruker tida si på å pusse den trebåten og ikke drive politikk i Oslo, tenker jeg. Fordi at her må man sette inn ressurser på disse tingene. Personlig så hadde jeg en mor, en kjær mor, som ble dement. Og jeg må jo si at jeg føler meg som relativt ressurssterk. Vi brukte masse energi, masse krefter på å prøve å få henne på sykehjem før det ble alt for gærent. Og det endte altså med at hun ble lagt inn nærmest akutt på grunn av dehydrering og for lite ernæring, rett og slett, før hun kom inn i en sykehjemskø. Jeg husker jeg var på et møte med vår bydel, og hun fikk da tilbud om et røykeforkle, fordi hun stumpet røyken på fanget sitt og kunne ta fyr, og da var det altså et røykeforkle svaret. Hun var åpenbart kommet ganske langt i sin utvikling av demens. Dessverre er jo ikke dette her en enestående historie. Vi må, og vi skal, satse mer på de eldre, og da trenger vi penger. Så folk på Nordstrand, og folk stort sett overalt, er veldig rause i Norge. Bare vi vet hvorfor vi skal være rause, og hva det handler om. Høyresiden maler frem eiendomsskatt som nærmest noe som føler at vi blir fratatt eiendommene våre. Det første er det altså bare 22% cirka, da, av eiendommer i Oslo som vil bli skattelagt. Resten, altså bortimot 80% får ikke skatte det hele tatt. Og de 22% er de dyreste boligene. Ja, du finner dem blant annet på Nordstrand. Og da vil jeg si at disse 400-500 kronene i måneden, det vil gå til å sikre at moren din, når hun nå begynner å bli skral, får velferdsteknologi hjemme, slik at du kan passe på å følge med litt hjemmefra. Hun vil få mer oppfølging av hjemmesykepleien når hun trenger det, så hun kan bo hjemme litt til. Eller den familien som har småbarn, og må kanskje reise til en barnehave, men en og en annen barn til den andre, og så den tredje står i en kø. Det er jo mange som står i kø faktisk, og venter på en barnehageplass. Og det er enda flere som antagelig vil ha et barnehave, hvis de hadde mulighet til det. Er du villig til å betale litt grann? Eller vil du heller droppe nærmeskatten og la det være som i dag? Jeg er sikker på å si, herregud, selvfølgelig vil jeg betale hundrelappen. Har jeg en mulighet til det, så gjør jeg det. Folk er rause, bare de vet at pengene går til det som man sier at det går til. Og det lover jo Arbeiderpartiet, og det stoler jeg på. Og hvorfor stoler jeg på det? Jo, fordi at det er veldig lett å love ting. Altså, Arbeiderpartiet kunne jo sagt, vi skal bygge flere barnehaver, og vi skal ikke ha nærmeskatt, for det vet jeg er upopulært. Men man er tøff nok til å si at, ja, vi skal bygge,
og vi skal utvikle eldreomsorgen, og det vil koste. Og vi tar eiendomsskatt, ja, med den belastningen det er å si det. Men da er man også ærlig, og det liker jeg.